Tusen takk for at dere har meldt dere på dagens lille arrangement som handler om veldig grunnleggende om aksjefond. Og i utgangspunktet så er dette et arrangement som vi arrangerer i forbindelse med kvinnedagen, men menn er jo også hjertelig velkommen. Og det ser vi jo på påmeldingslisten også, at her er det både kvinner og menn. Mitt navn er Kristin Skau, og jeg er daglig leder for stiftelsen Aksje Norge. Vi jobber mye med å øke kunnskapen om aksjer og verdipapirer. Og mye av dette handler om nettopp det at stadig flere mennesker trenger å gjøre noe med sparingen sin, som gjør at den kan få bedre vekstmuligheter. Og i tillegg så er det mange som jobber i bedrifter som har aksjeprogrammet for ansatte, og da er det greit å forstå hva dette innebærer. Men aksjer er selve råvaren til aksjefond, men allikevel så er det slik at aksjefond er litt enklere å starte med enn enkeltaksjer, og det er derfor vi har satt opp aksjefond før vi setter opp et kurs i aksjer. Vi skal bruke rundt 25-30 minutter på dette eventet, og så skal vi ta imot noen spørsmål på slutten, som vi håper å besvare. Alle spørsmål er anonyme for de andre deltakerne, så du behøver ikke være redd for å stille spørsmål. Og så er det sånn at det er ingen spørsmål som er for dumme å stille. Vi tar og rett og slett bare begynner, og nå håper jeg at jeg bytter slides her. Skal vi se? Sånn, ja. Det er en av de tingene som du må starte med når du skal begynne å spare, og som er veldig viktig å tenke på, det er hvorfor sparer du, og når trenger du pengene. Og det er sånn at veldig mange unge, de sparer for sin første bolig, og da er det viktig å ha med seg at man har med et tidsperspektiv her. For er det slik at du skal spare for å bruke disse pengene om et år eller to, så anbefaler egentlig ingen å gå inn i aksje- eller aksjefond. Fordi det svinger ganske mye, og det skal jeg vise dere etterpå. Mange drømmer om en hytte, og det er kanskje ofte en litt lengre drøm, som kanskje kommer om 5, 10 eller 15 år. Og da er også aksjefond litt mer egnet enn å spare kanskje på en sparekonto. Og så er det mange av oss som drømmer om den store jorda rundtreisen, og i hvert fall nå under pandemi. Ingen av oss har fått reist til spennende steder, eller det er feil å si, vi har fått reist til spennende steder i Norge, men det er mange som også drømmer om å få reist til utlandet. Og så er det også slik at vi må også spare til egen pensjon. Vi får masse fra gjennom NAV og folketrygden. Og der kommer den største delen av pensjonen for veldig mange av oss, og så kommer mye fra det vi tjener opp gjennom arbeidsgiver. Men fortsatt er det sånn at vi må spare på egen hånd også. Så det med tidsperspektivet er superviktig. Før vi går videre, så vil jeg gjerne gå gjennom sånne enkle begreper som er helt typisk for oss som jobber i bank- og finansnæringen, som jobber med å snakke om sparing. Og alle vet jo at en sparekonto, det føles ganske trygt og godt, og i Norge så har vi noe som heter Bankenes sikringsfond, der inntil 2 millioner av sparebeløpet er sikret gjennom dette fondet. Så hvis de norske bankene skulle gått dårlig, så er som regel dette beløpet du har innestående sikret. Så derfor snakker man om dette er risikofri sparing. Så snakker vi om avkastning. Det er det du tjener på sparingen din. På en bankkonto så er det renter. På en aksje så kan det være kursgevinst eller utbytter. Og i rentemarkedet så snakker vi ofte om yield, og det gjør man også innenfor eiendom. Porteføljen, det er sånn typisk det vi snakker om. At du må ha en veldig diversifisert portefølje. Altså du må passe på å spre risikoen din, og ikke bare eie en aksje eller gå i et veldig spisset aksjefond. Også når vi snakker om fond, så er det en sånn sånn fellesbetegnelse for en slags form for kollektiv sparing. Altså det er noen som sitter og passer på en spareportefølje som du kan også være med å investere i. Du slipper å ta konkrete valg til hva det skal være i dette fondet. Det er det noen som har gjort for deg på forhånd, og det skal vi gå inn på hvordan man jobber med dette. 95% av norske befolkning har svart at de vet hva en aksje er, at det er et direkte eierskap eller en eierandel i et aksjeselskap. Og på børsen så er alle selskapene
der. De er innenfor et regulert marked, og det er også derfor vi har en børs, for å sikre at vi har et godt regelverk knyttet til handel med store selskaper. Og så har vi et begrep som vi i bransjen liker å snakke og bruke mye når det er veldig urolig og det svinger veldig mye, både oppover og nedover, og da bruker vi ordet volatilitet. Og så har vi et måleparameter på det som heter, vi kan også måle volatiliteten, men vi har også noe som kalles fryktindeksen, som mange følger med på. Men for tiden så er det stor høy volatilitet. Ja, det svinger mye fra dag til dag, men nå er det mindre svingninger enn det vi hadde for et år siden, da alt var veldig usikkert. Så volatilitet er ofte et mål på usikkerhet, og det bruker man også innenfor fondsparing. I sparebransjen så er det alltid viktig å sette forholdet mellom risiko og hva du skal forvente å få i avkastning i et system. Og dette er en sånn typisk side som de fleste viser frem. Helt til venstre, nederst til venstre i hjørnet, så ser du at du har sparing som gir null risiko, og gir deg dermed også lavere eller nesten ingen avkastning eller rente. Og som vi vet, så er jo styringsrenten for tiden på 0%, og i noen andre land så er den faktisk på minus, så vi har negative renter. Og det betyr at det å spare på konto, det har ikke gitt særlig bra avkastning for noen de siste årene. Og faktisk har vi hatt et veldig lavt rentemarked i de siste 13 årene. Desto høyere oppover du beveger deg, desto høyere risiko tar du, altså risiko for svingninger i verdier og muligheten for å tape deler eller hele investeringen. Og vi går først innom rentemarkedet, og så kommer vi oppover etter hvert innom eiendom, og så kommer vi inn på aksjemarkedet. Og helt ytterst på skalaen så har vi for eksempel oppstartsselskaper og valuta og derivatprodukter, altså opsjoner og sånne type ting, som vanligvis vi som er småsparere skal beskyttes litt mot, for at vi ikke skal ta uforholdsmessig høy risiko i forhold til hva vi både kan og tåler. Som jeg nevnte, den nederste venstre biten, det handler om det vi kaller rentemarkedet. Og så i midten her så skal vi snakke litt om det som angår aksjer og aksjemarkedet. Og der har du både aksjefond og aksjer og egenkapitalbevis. Egenkapitalbevis er egentlig direkte investeringer i en sparebank. De kaltes i gamle dager for grunnfondsbevis og nå egenkapitalbevis. Og imellom her så har vi eiendom, og det som kalles kombinasjonsfond, det skal vi også inn på, men det er sånn typisk porteføljefond, hvor du får en kombinasjon av aksjemarked og en kombinasjon av rentemarkedet. Nå skal jeg bare sjekke at ingen har sagt at det er problem med lyden. Nei, det er det ikke. Og så ser vi at i midten her så er det slik at desto lengre opp på skalaen, desto mer skal du forvente i avkastning. Og det man pleier å si om enkeltaksjer, altså når vi holder oss til børs, så er det ofte slik at man skal forvente mellom 3-7-8% mer enn denne risikofri renten som er helt nederst til venstre. Og aksjefond så kan man forvente, må man forvente lavere avkastning, for her har man spredd investeringene på mange flere selskaper og skal ha mindre svingninger. Så desto høyere risiko du tar, desto høyere gevinst eller høyere avkastning bør du forvente. Så er det viktig å vite at ingen historisk avkastning er noen garanti for fremtidig avkastning. Heller ikke på bankkonto, for det ser vi jo nå at da jeg var ung så hadde vi høyrentekonto, og vi hadde virkelig høy rente på sparingen vår. Og da snakker vi om både mye over 7-10% i perioder. Og det har jo dagens unge aldri fått oppleve. Hvis vi viser rentemarkedet, hvordan det har utviklet seg de siste 13 årene, så ser vi her en graf på tiårsrentene. Tiårs fastrenter kan vi kalle det. Den er ikke helt oppdatert som vi ser helt nederst i høyre hjørne, for der ser vi den lyse blå linjen er den norske tiårsrenten, og den amerikanske tiårsrenten lå for en måneds tid siden på 1,35, og den har vært oppe i 1,61, og det er jo det har vært skrevet mye om avisene. For denne lange renten, den har begynt å tikke oppover igjen. Og lange renter indikerer noe om fremtidige renter. Og rentene pleier å stige når verden går bedre, når man må prøve å bremse veksten som vi har. Og så kan du si at ja, men vi er midt i en pandemi, og vi har jo ingen, det går jo ikke bra, og mange er uten arbeid, og mange bedrifter går for halv fart, og mange har måttet stenge, men det er forventningene. Og slik er det også med aksjemarkedet, veldig mye styrt av forventningene til fremtiden.
Vi har også mange kriser. Det er ikke første gangen vi har en krise. Helt til høyre her nede så ser vi den skarpe V-en. Det er koronakrisen. Altså dette er den reaksjonen vi fikk i starten på februar, og så videre utover i mars. Og i dag, for nøyaktig ett år siden, så hadde vi et OPEC-møte som bare førte til brudd, og vi så et kraftig fall i oljeprisen, fordi vi så at Saudi-Arabia ikke lenger ønsket å kutte i oljeproduksjonen slik man har holdt på med lenge, fordi samarbeidet fungerte ikke godt mellom de ulike OPEC-landene og OPEC-plusslandene. Og da fikk vi et kraftig fall i oljeprisen, og vi fikk kraftige forventninger om lavere global etterspørsel, ikke bare etter olje, men også etter andre varer og tjenester. Og derfor så vi at hele verden, alle verdens børser, falt ganske kraftig nedover. Og så har det etter hvert tikket oppover, fordi man ser at dette skal vi klare. Dette er ikke etterspørselstyrt i utgangspunktet. Dette handlet om en pandemi og fullstendig nedstengning. Og så tar det jo litt tid for at verden skal komme opp igjen, men vi er jo godt forbi det punktet vi var for over et år siden. Og som man kan se med, når skal man gå inn, da det er vanskelig å treffe markedet. Og derfor pleier man å si at det å sette opp en månedlig spareavtale, her har jeg laget et eksempel, for eksempel på 2200 kroner i måneden, så ser du at dette, hvis du setter inn for hver eneste måned, så vil du noen ganger treffe noen topper og noen ganger en bunner, men du får et slags gjennomsnitt av markedet. Og dette er den enkleste måten å spare i fond på for folk flest. Og den indeksen som den følger her, det er den globale, altså verdensindeksen. Det er en global indeks som man kan finne i et indeksfond, for eksempel. Men denne, vi skal gå inn litt inn på hva denne inneholder, men den har gitt i gjennomsnitt 6,5% i årlig avkastning. Ikke hvert år, men i snitt over flere år. Og til sammenligning skal jeg fortelle at Oslo Børs har steget med 9,6% gjennomsnittlig de siste årene. Det med sparelengde, det kan man aldri få sagt nok om, men hvis du har 0-3 år, så bør du holde deg til en sparekonto eller pengemarkedsfond, eller altså korte renteplasseringer. Da er du mindre utsatt for de største svingningene. Også i tillegg så er det sånn at du som er under 34 år og ikke har kjøpt din første bolig, du bør helt klart prioritere å bruke BSU-kontoen. Hvis du har 5 år eller lengre, så kan du se på aksjer og aksjefond og lange rentefond. High yield-fond, altså som er høyere rentefond, men høyere risiko, er også veldig interessant for mange investorer. Og når du går til pensjon, så har du ulike metoder å gå inn i fond eller aksjer på. Du kan bruke aksjesparekonto, unitlink, IPS og så videre. Og det som er viktig å snakke om er jo risikoen. Og når vi snakker om risiko, så er det jo egentlig risikoen for å tape. Men ofte så tenker vi mest på hva vi kan potensielt tjene på en avkastning. Og dette er en måte som sparestrateger eller investeringsrådgivere kan vise deg en skisse på hvordan de forventer, hvor mye de forventer at sparingen din skal vokse. Så dette her er bare avkastningen, men det er også en nedsidemulighet når du sparer kortere horisonter. Og det er viktig å vite. Det handler ikke her om å tape mer enn du har investert, men at det du har investert kan falle i verdi. Når det gjelder enkeltaksjer, så er det bare å minne om at investerer du bare i ett selskap, så er du ekstremt sårbar, men i et aksjefond så er det ofte investert i 25 forskjellige selskaper eller mer. Det viktigste du gjør for sparingen din er jo da å sette opp en plan, tenke langsiktig og spre risikoen. Og veldig mange må tenke over hvor mye skal jeg ha i aksjer og aksjefondsmarkedet, og hvor mye skal jeg ha i renter og rentefondsbiten. Også cash, det er ofte det du trenger som bufferkonto, og det kan jo mange nok spareøkonomer og forbrukerøkonomer snakke om, men vi går videre. Hvis du skal da ha bestemt deg for at du skal inn i aksjer eller aksjefond, så oppretter du en aksjesparekonto. Det er noe alle banker og meglerhus tilbyr, og det gjør at du får utsatt skatt på gevinst og utbytte, og absolutt det lureste å gjøre hvis du skal komme til å bytte i hvert fall en eller to ganger i løpet av livet, og det kommer jo de fleste av oss til å gjøre. Det er viktig å merke seg at på denne aksjesparekontoen så kan du ikke putte unoterte aksjer eller ikke-regulerte markedsplasser, men du kan få inn, her kan du få inn enormt mange fond. De fleste tilbyderne har over 500 forskjellige fond som du kan velge inn i her, men prøv å fokusere litt, vi skal gå inn på det.
Fast månedlig sparing er veldig greit virkemiddel for oss til å bli kallet rike på, men det er et tålmodighetsarbeide. Det er det å sette en fast månedlig spareavtale på bankkontoen, og her har jeg gitt to eksempler på, eller tre eksempler, enten ved å spare 2200 kroner på en bankkonto over tid, eller gjennom aksjefond. Og her har jeg satt en forventet avkastning på 6% i året på fond. Men hvis du da dobler beløpet, så sitter du selvsagt igjen med dobbelt så mye penger over tid. Men det viser bare at det å spare i fond, og her aksjefond, gir deg muligheten til en høyere avkastning over tid. I starten, altså de første tre årene som sagt, så kan det jo være at verdien svinger på nedsiden. Altså at hvis du hadde investert 100 kroner, så kan det være at de plutselig er verdt 80 kroner. Men det å være litt tålmodig, det å fortsatt forstå at alle bedrifter i verden er jo laget for å tjene penger for eierne sine, altså aksjonærene og fondseierne. Men du kan bruke en månedlig spare, eller for å sette opp en månedlig spareavtale og leke litt med tall, så anbefaler jeg deg å gå inn og prøve de ulike sparekalkulatorene som finnes. Et aksjefond, det er rett og slett en samling av aksjer. Fondsforvalteren har et tydelig mandat på hva det skal investeres i. Skal det investeres i norske markedet eller det amerikanske markedet? Skal det investeres i emerging markets, altså vekstmarkeder, eller skal det investere i en konkret bransje, eller skal det bare være i små og mellomstore selskaper, eller veldig store selskaper. Alt dette står i dette tydelige mandatet, og det finnes et dokument som kalles nøkkelinformasjon, hvor også dette står, som du må lese, du faktisk krysser av når du skal handle, for at du har lest dette dokumentet. Og jeg anbefaler deg dette, for her står det også alt om kostnadene. Du behøver ikke være millionær for å spare fond. Det holder med en hundrelapp, og det er ikke lenger slik at du betaler et gebyr for å kjøpe eller selge fond. Slik er det i hvert fall hos de fleste norske. Men dette er ikke egnet som daytrading, og det skal jeg komme litt inn på etterpå. Men vi har to typer fond. Vi pleier ofte å kategorisere det som aktive fond og passive fond. Passive fond er ikke et sånn spesielt godt uttrykk lenger, fordi det er så mye innenfor det, men for å ta det aktive. Her handler det om at hvis du skal investere i et norsk aksjefond, og fondsforvalteren skal investere i aksjer som er notert på Oslo Børs, så har de et mandat om at de skal prøve å slå en indeks. Og da slår de ikke som regel Oslo Børs sin hovedindeks, fordi der er jo noen selskaper mye mer enn 10%. For i et fond så har du ikke anledning til å eie over 10% i et enkeltselskap. I hvert fall ikke i norske fond. Og dermed så er det slik at disse fondene ofte har 16-25 forskjellige selskaper, eller opp til 100 eller flere. Men uansett så skal jo da de forsøke å slå denne indeksen sin, og hvis de da mener at for eksempel at energi, eller fornybar energi, skal være det som skal være de viktigste driverne i tiden som kommer, så gjør de noen aktive bet, hvor de kjøper litt mer i fornybar energi enn de vanligvis ville ha gjort. Og hvis de mener det motsatte, så kan de redusere i dette selskapet, eller disse selskapene på bekostning av andre selskaper. Et passivt fond, eller det er ikke så godt begrep lenger, men vi kaller det ofte indeksfond, og de skal følge eller replikere en konkret indeks. Denne indeksen kan være en indeks som finnes på børsen, men det kan også være en indeks som fondsforvalteren selv har satt sammen for at det skal være et godt produkt for deg som er investor. Det kan for eksempel være at de lager en indeks med et bærekraftsfilter, og det er ikke så mange indekser som har bærekraftsfilter for eksempel. Indeksfond er rimeligere årlige kostnader, og det er kostnader er viktig å følge med på. Et indeksfond pleier ofte å ligge rundt under 1%, mens aktive fond pleier å koste over 1%. I tillegg så kan du ha plattformavgift hos den megleren du bruker, og da er det viktig å følge med på også dette. Jeg nevnte disse aksjeindeksene, det er veldig mange forskjellige. Dette er et veldig gammelt bilde da hovedindeksen lå på 844. Da jeg gikk fra plassen i sted, så lå den på 1045 på historisk høyeste nivå. Det har aldri vært så høyt noensinne. Og vi ser også at det er greit å følge med på OMX, som er Sverige, DAX, Tyskland, FTSE, er FTSE, altså det er England. Og Nasdaq er teknologiindeksen i USA, og så har vi S&P 500 som er den brede industriindeksen. Det er mange indekser å følge med på. Og så er det mange indeksfond som følger global verdensindeksen, og den kan jo føles veldig global, men som du ser her, 66% investeres i USA, og det er ikke noe, dette er den vestlige delen av verden, for å kalle det den
velutviklede del, altså, eller de utviklede markedene. Vi har ikke her med emerging markets, altså mange av disse vekstmarkedene i Asia eller Latinamerika eller Russland og så videre. Når du handler fond, så er det superviktig å tenke på tidsperspektivet. Ikke tidsperspektiv hvor lenge du skal eie de, men når du gjennomfører handelen. Noen meglerhus har en tidsfrist klokken 7 om morgenen, eller, og noen har klokken 10 og noen har klokken 12. Men det handler om er at fondsforvalteren samler opp et tidspunkt alle beskjedene fra alle forskjellige investorene som ønsker å kjøpe i fondet. Og noen ønsker å kjøpe, og noen ønsker å selge. Vi ønsker å kjøpe og selge for ulike beløp. Og hvis det er flere kjøpere enn selgere, så må fondsforvalteren ut i markedet mest sannsynlig kjøpe flere aksjer, hvis det er vesentlig stor andel, eller hvis det er vesentlig mange som ønsker netto å selge, så må de gå ut og selge i markedet. Og summen av dette igjen, alt dette arbeidet gjøres jo i løpet av børsens åpningsdag, eller åpningstid. Og hvis det er da et globalt fond som er oppe i USA, så blir jo ikke alle transaksjoner gjort før faktisk etter at vi har tatt kvelden. Og i Asia så sover vi mest sannsynlig mens våre transaksjoner gjøres. Så derfor er det viktig å vite at du handler heller ikke på en kjent kurs, fordi du vet at du sier ifra om hvilket beløp du ønsker å handle for, ikke hvilken kurs du skal handle på. For det vet jo ikke forvalteren selv engang. Det handles i markedet, uavhengig om det er opp eller ned den dagen. Men forvalteren kan også styre dette litt selv, men hun har et tydelig mandat som må følges. Og oppgjør på aksjemarkedet er om 2-3 dager, og derfor er ofte også dette i forhold til fondsmarkedet. Merk allikevel at hvis du handler et spennende fond fra hvis du går inn i nettbanken din i bank A og handler et fond fra en bank B i denne plattformen, så kan det være at denne transaksjonen tar noen flere dager. Beløpet reserveres eller trekkes fra kontoen din det øyeblikket du ordren går igjennom, men når du får det synlig på nettbanken din, kan ta fort, i hvert fall normalt tar det 2 dager, men hvis det er da et tredjepartsfond som man kaller det, altså fra en annen bank eller en annen tilbyder, så kan det fort ta opp til 10 dager. Så det er viktig å ha med seg. Jo, og så skrev jeg her alle kostnader er inklusiv daglig fondskurs. Altså, kostnadene som du har på et fond, de er en prosentsats, og så fordeles det på årets 365 dager. Du får ikke noen faktura på slutten av året, og du får heller ikke en konkret regning på det. Dette beregnes, det trekkes fra på den kursen du kjøper på, og den kursen du har solgt på, eller den kursen som gis hver dag. Så dette er, du betaler aldri for mer enn det du faktisk får, da, for å si det slik. Veldig konkret, når du skal begynne å spare i fond, det viktigste du gjør er å finne ut hvor mye skal du ha i aksjer og aksjefond, og når trenger du pengene dine. Og så når du skal gjøre disse enkle vurderingene på hvordan du skal finne fondene dine, så finnes det noen hjelpemidler, og det skal jeg vise deg nå ganske klart. Og så må du bestemme deg for hvor mye du skal handle for, hvor mye kroner. Disse fondstypene nevnte jeg som regel, eller fondstypene nevnte jeg i sted, men aksjefond, så har du da aktive og passive fond, og du kan velge mellom bransjer, regioner, størrelser og så videre. Kombinasjonsfond, som jeg nevnte. Også, eller kalles porteføljefond. Du ser det typisk i en pensjonsordning, hvor du kan se at du kan få et, kanskje det kalles aktiva 10, da er det 10% i aksjemarkedet, eller aktiva 80, så er det 80% i aksjemarkedet. Og så har du rentefond som investerer i ulike markeder, og high yield, det er ofte obligasjoner i utstedt av selskaper som betaler litt høy rente. Og det kan være typisk bransjer hvor det er mer usikkerhet ofte, som ofte shipping eller energi. Og der er det jo masse spennende som skjer, så for mange som handler i aksjemarked og aksjefond, så vurderer de ofte også high yield fond. Mens med lavere risiko så finner du penger i markedsfond og andre obligasjonsfond. Du ser også, hvis du går inn på hvert enkelt fond, så vil du se en risikoskala. Og typisk for aksjefond er jo at de alltid ligger oppe 5, 6, 7. Men det er viktig å sjekke denne informasjonen om fondene. Det kan du finne enten på banken din nettside, eller så kan du gå inn på Morningstar, hvor du også finner mye informasjon. Her gis det også en form for score på alle fondene som ligger tilgjengelig der. Og de får gjerne 5 stjerner hvis de er blant annet de 10% beste, og de 10% får bare 1 stjerne. Så er det viktig å merke seg at veldig mange av disse nye bærekraftsfondene, eller fossilfri fondene,
De har ikke treårs historikk enda. Og derfor har de heller ikke noen stjerner. Og så et nytt fond har som regel ikke stjerner, mens et eldre fond kan ha stjerner. Og så er det viktig å merke seg at en fondsforvalter kan heller ikke bare som regel bare stenge et fond hvis det ikke går så veldig bra, men da prøver de å kommunisere til kundene sine at kanskje du skal velge et annet fond i stedet. Så det er noen ganger at man har kanskje investert, satt opp et fond som virket veldig bra for 15 år siden, men den sektoren er kanskje, kall det utdøende da, og da er det viktig å følge litt med på fondene man har investert i, for fondsforvalteren kan ikke bare bytte mandat sånn helt uten videre. Så følg med på mandatet, hva er det lov å investere i, hvilken indeks skal de følge. Du kan også følge med på data fra verdipapirfondenes forening. Her ser du også avkastningstall, sånn som hos Morningstar, og du kan få opp masse nyttig informasjon. Her kan du også få opp, som på Morningstar, få opp masse viktige parametre som mange følger med på. Jeg tenker at som småsparer og nybegynner, så behøver du ikke følge med på disse tingene. Det blir for mye å sette seg inn i, men dette er de viktigste uttrykkene som mange følger med på. Det handler om hvor mye fondets avkastning svinger i forhold til den referanseindeksen, altså det de måler seg opp mot, eller hvordan de måler, hvor mye fondet svinger, om de klarer å skape mer avkastning. For når du putter penger i et fond, så handler det jo om at du ønsker å få tjene mer enn hvis du hadde gjort det selv, eller mer enn hvis du skulle bare valgt et indeksfond. For eksempel. Kostnadene som nevnt, veldig viktig å følge med på, for de spiser jo litt av avkastningen din. Og hvis du finner et fond som virker superspennende, men som har 4,5% i årlig forvaltningskostnad, så betyr det at det de investerer i må jo stige med mye mer enn det. Men i Norge så er de fleste fondene, de ligger på rundt 1-1,5-2% i disse aktive fondene, mens indeksfondene ligger på 0,4-0,5 og så videre. Kanskje til og med lavere. Og alle disse kostnadene får du opplyst når du kjøper fondet. Det er mange forskjellige risiko når det gjelder fond, slik som det er med aksjer, men du har mye tryggere i forhold til enkeltinvesteringer. Men i de fleste norske fond så har du ikke noen likviditetsrisiko. Det pleier å være enkelt å få kjøpt og solgt på dagen. Men vi så jo at det fantes en del fond for 15 år siden som hadde dårligere likviditet. Men hvis det er et sånt fond, så ville det ha stått det ganske tydelig. Så det ville jeg ikke ha vært redd for. Men det er også noe som heter valutarisiko. Og det er en del fond som snakkes om at man har valutasikrede fond og ikke valutasikrede fond. Og de fleste er jo ikke valutasikret, for dette er jo også en del av det investeringen som skjer. Nå beklager jeg at det bankes i naborommet her. Spissede fond, som jeg nevnte, det har vært utrolig. Et av de mest populære fondene i fjor var jo teknologifond og helsefond, og de gikk jo vanvittig mye. Men så ser man at dette har kommet tilbake igjen, og fordi veldig mange av disse teknologiselskapene er jo vekstselskaper, og nå når verden begynner å stable seg på plass igjen, så ser man at andre selskaper kanskje også vil komme på banen igjen og begynne å tjene penger for investorene sine, og dermed også at aksjekursene vil også stige og utbyttebetalinger skjer mer. Så det skjer også endringer mellom ulike fond, og at du vil få avvik i avkastningen. Mange er opptatt av bærekraft og ESG, og dette kan du sortere på gjennom Morningstar, som har et samarbeid med Sustainalytics. En del fond er også svanemerket, som også er et godt stempel. Også en del grønne obligasjoner blir vurdert av noe som heter Caesar Shades of Green, og disse finner man da inni obligasjonsfond. Pensjon, for å hoppe rett til det, grunnleggende, du får fra folketrygden, det får alle som bor i Norge, får fra folketrygden, det er en slags garantert pensjon, og så får du, for når du går på jobb, så får du også pensjon, i det offentlige så har du en tjenestepensjon, offentlig tjenestepensjon, og i det private så har du som regel noe som heter innskuddspensjon, og fra 1. februar i år så fikk vi noe som heter egen pensjonskonto. Men det viktigste i tillegg, det er at du må spare selv. Veldig konkret med egen pensjonskonto, kom 1. februar, gjelder 1,5 millioner av oss som jobber i privat næringsliv. Her kan du selv velge som tidligere, men du kan velge hva du kan investere i selv, hvilke fond du kan velge. Du kan bytte leverandør. Det er jo ikke sikkert at arbeidsgiveren din er ekspert på pensjon, og kanskje du ønsker at pensjonssparingen din skal gjøres et annet sted. Det kan også, for de aller fleste likevel, så er det helt greit å være der din arbeidsgiver har valgt. Men det kan være at aksjeandelen er feil. Det kan være for høy, og den kan være for lav.
Skal du snart av med pensjon, så er det lurt å redusere aksjeandelen for å redusere risikoen for svingninger. Typiske nybegynnerfeil, for å prøve å runde av litt. Det jeg ser da, når jeg ser i sosiale medier, er at veldig mange synes det er vanskelig å komme i gang med sparingen. Nå skal jeg sjekke at lyden stemmer. Det tror jeg den gjør. Ja. Typisk nybegynnerfeilene våre, det er at det øyeblikket vi har gjort handelen vår, at vi har gått inn og kjøpt et fond, vi ser det endelig i nettbanken vår, og så går det 2 dager. Oi, fondet vårt har falt med 2%. Da er det viktig å merke seg. Aksjefond og fond er ikke egnet for kortsiktige handler. Aksjefond må tenkes på som langsiktig sparing. Og det er største feilen, at vi blir ekstremt kortsiktig med en gang. Det er nesten så jeg sier at du burde puttet det i skuffen, men det vil jeg heller ikke. Jeg vil at dere skal følge litt med i markedet for de store linjene. Det er også viktig at vite at fond kan også investere i usikre sektorer, eller sektorer som svinger mye verdi. Og vi ser nå at de populære fondene fra i fjor, for eksempel teknologi, har jo gått noe tilbake. Det samme gjelder fornybarhet. Men dette går i svingninger over tid, og derfor er det også viktig å liksom fortsatt huske på grunntanken. Hvorfor gikk jeg inn i dette fondet? Og så er det viktig å ha med seg nettopp at fjorårets vinner ikke alltid er neste års vinner, men det er heller ikke en regel at fjorårets vinner er årets taper. Definitivt ikke. Her må man se på hva man har investert i. Merk også at noen tilbydere etter hvert har begynt å ta en plattformavgift. Og hvis du da bare velger å investere i indeksfond, så betyr det at denne avgiften kanskje utgjør litt mer av kostnadene. Og det er det viktig å se på i forhold til hva du har investert i, om den spiser for mye av den potensielle avkastningen din. Og så er det mange som velger å starte å spare på feil konto, så angrer de. Men hvis du skal spare langsiktig i fond, så vil jeg absolutt anbefale å opprette en aksjesparekonto. Og er du redd for at du har spart for mye i fond? Du kan forsøke å redusere risikoen. Og hvis du er redd for, eller du bør redusere risikoen din uansett, men hvis du skal gå inn i fond nå da, og så tenker at oi, jeg er redd for å kjøpe på topp, da er det lurt å begynne å spre kjøpene dine kanskje over flere uker eller dager, litt sånn for å unngå de største svingningene som er på daglig basis. Og det samme gjelder når du skal gå ut, hvis du har spart opp for eksempel 300 000–400 000 kroner, og du trenger de til en ny bil, så er det kanskje lurt å ikke gå ut på alt på en dag hvis du føler at det var en dårlig dag å gå ut på. Kanskje du skal planlegge når du skal selge deg ut av fondet. Kanskje gjør det over et par måneder eller noen uker. Så som nybegynner så vil jeg absolutt anbefale deg å ta på deg de lange sparebrillene dine. Opprette en aksjesparekonto. Hvis du er hos Nordnett, så har de også noe som heter investeringskonto Zero, som er omtrent det samme, men også veldig, veldig, veldig bra. Og så vil jeg vurdert som nybegynner å gå inn i et starte veldig forsiktig med et globalt indeksfond som følger en replikerer en indeks. Og så krydrer du med litt sånne spennende ting som du synes er spennende. Og da snakker vi om at hvis du har 10 000 kroner, så går du kanskje 9 000 i et indeksfond, og så kan du ta 1 000 kroner i to fordeler 1 000 kroner på to forskjellige spennende fond som du synes er interessant å følge med på. Enten det er en sektor eller et land. Og årsaken hvis nevner globalt, det er at veldig nordmenn blir jo veldig sårbare for at vi kun investerer i vårt eget land. Det kan jo være at andre land utenfor går veldig bedre. Derfor snakker man ofte om global spredning. Og hvis du har allerede veldig mye på sparekonto, så kan du kickstarte sparingen din ved at du setter inn litt større beløp med en gang. Altså at du fordeler denne sparebeløpet ditt og setter inn over et par uker, men at du da kommer i gang, ikke bare bruker setter inn litt hver eneste måned fremover. Du kan lage en månedlig spareavtale i tillegg. Så det var det jeg hadde for nå, og takker for følge. Men jeg tenker at kanskje det har kommet noen spørsmål her. Så kan jeg ta de nå. Jeg ser at vi ikke har fått noen spørsmål. Jeg håper jo da at dere selvsagt hører hva jeg sier. Og det tester jeg veldig lett. Ja, jeg hører jo at jeg hører meg selv. Her har det kommet et spørsmål nå, skal vi se her. Der står det bare spørsmål. Så venter jeg på hva mer spørsmål skal være, men typisk er jo at det er vanskelig å velge fond,
Nettopp, her er det. Hvor finner jeg forventet avkastning? Ja. I finansnæringen så har man sånne tydelige regler for banker og meglerhus og forvaltere. Og det handler jo om at det er veldig lett å si at ja, vi forventer at våre fond skal gå 15%, og da får jo de selvsagt flere kunder. Men det er blitt en sånn bransjestandard, og den gjøres en evaluering på om det er hver sjette eller tolvte måned, det er jeg ikke sikker på. Men på Finans Norges nettside så finner du blant annet hva livselskapene er blitt enige om, og den på fond, på globale fond, så mener jeg at den ligger rett under 6% nå, og det skal jo være inklusiv kostnader. Og så har du, når du tar på fondsforvaltere, så kan du gå på vanlige fond, ikke livselskapene, så finner du det på verdipapirfondenes forening. Så er det kommet til et spørsmål. Hvis jeg skal bytte fond, da flyttes de pengene som det gamle fondet har vært, ikke sant? Ikke summen jeg har satt inn i utgangspunktet. Nei. Hvis du, la oss si du kjøpte et fond for et år siden for 1000 kroner, og det er nå blitt 1500 kroner. Det var voldsom avkastning det året, men ok. Det er blitt 1500 kroner i dag, du satt inn 1000, og så sier du at du ønsker å bytte fond, og da bytter det hele beholdningen. Eller hvis du sier selge alt, så er det de 1500, altså verdien i fondet som det selges. Da selges alle andelene. Så du kan noen ganger krysse av for beløp, og noen ganger kan du krysse av for kroner. Er investeringer i fond og aksjer med på å forme utviklingen i samfunnet? Er det et spørsmål som har kommet? Og det er jo et bra spørsmål, tenker jeg. Ja, helt klart. Fordi selskapene får stadig mer press på seg på å opptre etisk, ansvarlig, bærekraftig og så videre. Og i tillegg så får forvalterne det samme presset. Så hvordan vi sparer og investerer kan faktisk være med på å påvirke hvordan verden utvikler seg. Så for eksempel i dag så er det jo kvinnedagen, og vi vet jo at fondsforvaltere og pensjonskasser som investerer i fond er veldig opptatt av likestilling. Og det er jo en fin måte for oss å kunne påvirke dette arbeidet, ikke bare i Norge hvor vi har det lovfestet, men også utenfor landegrensene. Så en fondsforvalter har faktisk ganske mange møter, det sa jeg jo ikke i sted, men en fondsforvalter har ganske mange møter med de selskapene de investerer i gjennom året, og mange møter med selskaper de aldri investerer i. Og når det gjelder bærekraft, så kan de velge å ta opp en, hvis det er et selskap som ikke viser seg å opptre så veldig bærekraftig, eller det ser ut som de får forurense vann, eller bruker mer vann på produksjonen enn de kanskje burde, så kan det være at fondsforvalteren tar opp dette som tema med det selskapet, denne fabrikken for eksempel, og sier at dere kan redusere vannforbruket for eksempel, og på denne måten sparer også penger, og det er bedre for miljø og klima, og da vil vi også investere penger i deres selskap. Så derfor ser vi også at fondsforvalteren har en enorm markedsmakt når det gjelder å påvirke i en bedre retning. Skal vi se her. Vet vi hvem som er fondsforvalter? Hvor kan man eventuelt finne ut hvem det er? Jo, i dette som heter nøkkelinformasjon om fondet, der står det navngitt faktisk hvem det er som forvalter fondet. Om det er Kari eller Per, eller både Kari og Per, med etternavn. Og det står også hvor lenge de har forvaltet dette fondet. Det kan jo også være ganske viktig å følge med på. Hvis det er et fond som har eksistert i 15 år, så er det overveiende stor sannsynlighet for at fondsforvalter har byttet jobb underveis, men noen fond er faktisk slik at fondsforvalteren jobber med disse fondene over både 5 og 10 og 15 og 20 år. Og hvem som eier fondet, finner du i navnet på fondet. Så hvis fondet for eksempel heter DNB Global Index, så er det DNB som forvalter dette fondet, og globalt står for regionene de har investert i, og indeks at det er indeksforvaltning. Så kan du kanskje ha et Alfred Berg-fond som heter Alfred Berg High Yield. Da investerer Alfred Berg-fondet i high yield-obligasjoner, altså høyrente-obligasjoner. Så det finner man der, og der finner du også navnet nok en gang på hvem det er som forvalter det. Og hvor lenge. Banker ønsker ofte at vi bruker deres egne fond, men jeg føler alltid at det er fordi de har høy forvaltningsgebyr. Er det fordi det er safer å velge høyt forvaltningsgebyr? Nei, det er ingen sammenheng mellom høyt forvaltningsgebyr og kvalitet på fondet.
Her handler det om hvordan man lykkes som forvalter. Forvaltningsgebyret handler om det er en kostnad som forvalter har på at det sitter fysiske personer, gjør analyser, drar ut og besøker disse selskapene. Veldig mange av forvalterne har mange hundre reisedøgn i året. Med pandemien så har man kanskje blitt bedre på digitale møter. De har jo selvsagt hatt masse digitale møter. Men selvsagt så vil jo gjerne banken tilby seg sine produkter. Det er litt sånn som hvis du går inn til Volkswagen, så selger jo ikke de Mercedes. Men det hender at de også har kanskje Skoda eller Audi som er innenfor samme gruppe, eller noen de samarbeider med. Men med aksjesparekonto så ble det sånn at man fikk opp, det kom med noen EU-regler, at da var det mye mer transparens, og det gjorde at man kunne tilby mange flere fond, og det var enklere å tilby mange flere fond gjennom aksjesparekonto. Så det med høyt og lavt gebyr, det har ingenting med sikkerhet å gjøre. Men bankene er jo, det er også greit å ha med seg. En bank vil jo ikke pushe sparing og produkter på kunden sin, for de vet jo at de er opptatt av å ha denne type kunder over lang tid, og hvis de ikke klarer å levere på det de lover, så mister de jo disse kundene over tid, og det tar alt for lang tid å kalle kapere nye kunder. Så jeg er ganske trygg på at fondsforvalterne og fondsmeglerhusene er veldig opptatt av å passe på kundene sine og levere god avkastning i forhold til hva de har lovet. Da tenker jeg at vi har fått svar på mange gode, jeg synes det er veldig gode spørsmål dere har hatt. Jeg deler presentasjonen på Aksjon Norges nettsider, hvis du googler på nettsiden vår presentasjoner, der ligger den allerede. Hvis du skal ha flere spørsmål om sparing, så kan jeg jo avsløre at jeg skal nå løpe bort til VG og E24 og være med på VG Live klokken 11.30, hvor også Halvard Kvadsveien er med, og vi skal snakke om sparing i aksjer og fond. Klokken 3 i dag så er det også et introkurs om aksjehandel, og det skal vi holde på et like lavt nivå og forsiktig nivå som i dag. Og så vær så snill og still spørsmål, og del gjerne med venner og kjente. Tusen hjertelig takk for at dere deltok i dag, og lykke til videre med fondssparingen, og gratulerer til dere med kvinnedagen i dag. Ha det godt!